Velkommen tilbake til Det du vet, programmet der vi er nesegruset av beundring for folk som husker navnet på den eneste hitten til Fool's Garden, og der vi sitter og rister oppgitt på hodet av folk som ikke husker hvilken plassering Gaute Ormåsen fikk i Idol 2004, eller Victoria Nadins plassering i Idol 2016. La oss starte med det første. Hva het hitten til Fool's Garden? Er det 74 cent på feil? Hva er det for det? Lemon Tree? Åja. Oh, det er Lemon Tree! Heter det det? Sitting here in the boring room. For hvilken plass fikk Gaute da? Ja, det er andre plass! Gaute? Åh, den... Jeg måtte bare til... Jeg hadde det bakers på tunga. Nei gud, var det du som svarte på den nå? Jeg svarte den da. Fikk du poeng? Jeg fikk den, jeg fikk poeng. Karla Pling. Du fikk poeng. Lager dere sitt poeng. For at han liksom var han. Ok. Ja, ja. Ja, den er greit. Vi fikk poeng. Men hvilken plass fikk Victoria i Idol 2016? Er det her? Jeg kan ikke si det. Jeg kan ikke si det. 3, 2, 1, gjett! Først. Andre. Jakob. 3, 2, 1. Fjerde. Hva sa du? Fjerde plass, da. Ja! Det er riktig! Det er bra, det. Det kom. Fint! Mista bom. Pass. Da har vi ryddet opp i litt av tingene. Det ble litt risting på huet og litt nesegrus beundring til Gaute. Det får holde. Vi kjører på med en ny oppgave. Bandet skal gi dere riff fra kjente låter. Om dere vet hvilken låt riffet er hentet fra, så trykker dere på knappen. Skjønt? Ok, her kommer første riff. Det don't feel that good. Vi har gått etter å gå. Det ble min Bee Gees-tolkning. Ja, det var hva skjedde da? For hva er låta? Jeg hørte ikke så mye av teksten. Det var noen av dere som kunne den. Nei. Men låta heter... Rock... Nei, vet du. Rock Your Body. Ja, Rock Your Body. Ja. Helt riktig. Med... Justin Timberlake. Jo, ja. Du trenger det hele tiden. Ja. Nei, jo, ja. Dere får ekstra poeng om dere klarer å synge etter meg nå. Rock your body right. Back straight, back, all right. Det er helt riktig. Den hadde du lyst på. Den hadde Gaute så lyst på. Den var laget for deg faktisk, Gaute. Ja, du som hadde aldri... Jeg er fortsatt egentlig ganske lei meg, for jeg har aldri fått vært med i boyband. Men det er rart at ikke du har vært med. Jeg vet det. Du har litt utseende, og du har liksom stemme. Nå prøvde jeg å være greit, da. Nå var du veldig snill. Ja, jeg prøvde å være hyggelig nå i del 2 her. Nytt riff kommer her. Tripper med Beatles. Var det? Det er helt riktig det, Jakob. Det var Daytripper med The Beatles. John Lennon hadde også et annet band sammen med kona si. Hva heter det bandet? Yoko Ono heter hun. Ja. Hva er det, The Plastic Band? Ja, det er veldig nære. John, Yoko and the Plastic, John and Yoko. Vet dere det? Vet ikke det. Nei, det er Plastic. Og Yoko Ono Band. Plastic, Yoko, John Band. Plastic, skal vi se. Ja, det er så nære. Det er så nære, Jakob. Det heter altså Plastic Ono Band. Plastic, det er så nære at det får du for. Ok, takk. Bare hyggelig. Hei, Jules. Hvis du først kan få poeng, så tar jeg gjerne. Ja. Alt er glad i poeng. Alt er glad i poeng. Poeng bringer oss fremover her i verden. Hvis vi får nok poeng, så vinner vi, og da taper de. Og da blir jeg glad. Det er alle poeng jeg kan få. Plastic,
Onobe. Da jeg var 13 år. Jeg feil. Da tar vi rett og slett et nytt riff. John Legend, all of me. Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your riches, all your perfect imperfections. I give my all to you. You give your all to me. You're my ends. Så det veldig nære, veldig nære. Og jeg vaksinert. Åh, det var fint. Dette var nydelig, og låta helt riktig, All of Me med John Legend. Hvilken annen legendarisk John hadde et band med kona si? Heter John Lennon, eller? Hva sier du? Ja, han heter John Lennon, men hva det bandet det er? Nei, det var et spørsmål, hva han het? Jeg klarer ikke. Ja, gjengen er på huket, dere. Leveren, altså, det er så trivlig. Du er så kjapt, du kan ikke bare smelle inn poenget. Det er noe av det beste i en gjeng jeg har vært en del av. Vi tar et nytt riff. Så min. I need a dollar, a dollar, a dollar, that's what I need. Hey, hey, I need a dollar, a dollar, a dollar, that's what I need. Denne gangen er det Jan som bjuder på en liten medley. Han er litt oppi åra. Han er ingen utpreget sanger, men han har det viktigste. Stå på vilje. Hvilke tre låter serverer Jan oss her? Vi er ute etter både artist og låt. Ja, du skal få et par sekunder her til å skrive ned. Jeg vet ikke hva skriver det. Jeg vet ikke om det er riktig. Hvem er det her da? Ja. 5, 4, 3, 2, 1, og legg ned pennen nå! Jakob, sånn. Ferdig. Det er lagt ned, ferdig. Det er veldig bra. Ja, vi kan starte med Gaute og Silja. Hva kjente dere igjen? What's going on in the kitchen? Yes. Gangster Paradise med Koyo. Så var det noen hyppete happer. Er det The Message, Grandmaster Flash?
Det skal jeg svare på. Jeg tror jeg, du skriver fortsatt ikke noe pen. Nei, jeg gjør ikke det, altså, men det, ja. The message, remember slash. Ja. Jeg klarer det. Og så står det. Jeg banger seg opp med effekt, da. Ja. Det vil hvem sang den, tenker du på? Det står jo ikke der. Det står ikke der, så da har du ikke svart på oppgaven. På den oppgaven, i hvert fall. Da går vi over til Jakob. Hvis du har vært på alt du kunne, vi? Ja, ja, ja. Ja, ja, det ble det dere kunne. Så er det over til Jakob og Victoria. Hva har dere skrevet for nå? Dere har skrevet en Gangster's Paradise med Coolio. På toeren så har vi gått for Rapper's Delight. Mm-hmm. Så er det hip, hop, er det det hip, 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 you don't stop, I have you in a bang. Hva faen er det, vet du? I have you in a bang, what will it be? Ja, det er helt riktig. Hvem som har den, det har klart jeg kan huske. Nei, det var, jeg kan si det, dere visste det ikke, dere har ikke det, dere hadde helt feil. Ja, jeg skal jo tenke helt feil. Vi kan ta svaret etterpå. Okay. Og så til slutt så har vi da Bæreshot, sånn som han sa, men Bæreshot. Ja, motherfucker. Men der har vi også skrevet King Skurk. Ja, skutt. Vet du hva? Det er ikke noen tvil om hvem som var best. Det første var Gangster's Paradise med Coolio. Den har dere begge to. Det neste var Rapper's Delight med Sugar Hill Gang. Ikke sant? Det er helt feil. Hva er det du skriver? Nei, det er Sugar Hill Gang. Nei, men dere får poeng på Rapper's Delight. Tenkte feil, jeg tenkte feil. Ja, du hørte feil. Tenkte feil. De siterer den. De siterer den under låta. Ja, men ikke sant. Og det siste låta, Bangfot. Bangfot. Motherfucka. Med Linda Vidala og King Sturk, King Skurk på. Det var vanskelig å snakke i dag, men det sånn er det bare noen ganger. Ja. Ja. Vet du hva? Flest poeng til laget her. Nei. Nå begynner det å dra seg til. Vi ruller videre til neste oppgave. Da er vi fremme ved det avgjørende punktet i programmet. Poengene, de ser dere her, men løpet er ikke kjørt. For nå skal vi dra i gang poeng bonanza. Dagens to gjester skal etter tur i ilden og serveres musikkrelaterte spørsmål og oppgaver. De får 90 sekunder hver, og de kan sanke opp til 12 poeng, men de kan også miste poeng ved feil svar. Og det er Gaute som skal først i ilden. Ja, Gaute. Hvordan går det? Jeg er nervøs. Ja. Er du klar? Ja, tiden, du ser nervøs ut på ekte. Tiden starter nå. Nevn en sang som handler om verdensrommet. Satellite. Jep. Hva driver en barbershop-kvartett med? Boyband. Ja, ikke sant? Ja, boyband. Ja, det synger, ja. Hvilken låt er dette? Hvordan har du det? Pass. Ja, det var Summer in the City. Ja. Det er det jo, herregud. Fortsett sangen etter meg. Her kommer Ole Brom. En liten bjørneskog, en kall og bom. Hvilken artist skal vi frem til her, Rebus? Pink. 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 Bokseren. Sir Pink. Bokseren heter Pink. Pink Floyd, ja. Pink Floyd. Herregud. Kan du navnet på to kjente trommerslagere? James Hetfield. Nei, faen! Hvilken låt er dette? Ja, Living Daylight, det må jeg ha. Easy Lover. Hva vil du si noe spilles piano i musikken? Ta det rolig. Hvilken artist skal vi frem til her, Rebus? Hvilken artist skal vi frem til? Artist. Swedish House Mafia. Åh, det ble en tøff, det ble en tøff runde, Gaute. Jeg trenger minst 20 kaffe for å ha en sjans til sånne rebus. Ja, men ja, ja. Easy Lover. Easy Lover. Ja, det var ikke mye hjelp i stille heller. Nei, beklager. Her kjenner jeg på meg at det er ei som har en sjans til å hente hjem pokalen i kveld. Nå, Victoria. Er det du som skal i ild? Nei. Husk at du kan si pass at du kan få hjelp av meg. Okay. No. Er du klar? Ja. Ok. Tiden starter nå. Nett en låt som handler om å reise. Dette er ikke på grans meg. Travel. Pass. Hva er en lirekasse? Jeg vet ikke! Pass. Vi
hvilken låt er dette? Jeg vet, men jeg kommer ikke. Karpe, slå stjerner. Fader! Fortsett sammen etter meg. Kom blåne, kom jente, kom gutt. Her, snart kommer jula til Bjørn og blåne. Ja. Hvilken artist skal vi frem til her? Cyrus, or Cyrus. Nei, Cyrus, det er ikke bare. Norsk. Montana. French Montana, det er jo ikke norsk person. Rihanna. Rihanna? Men det er ikke norsk person. Rihanna? Men det er ikke norsk person. Det er norsk ord, men engelsk. Kan du navnet på en kjent bassist? Nei. Pass. Hvilken låt er dette? Someone Like You Now. Yes. Har Gaute sunget i guttegruppa Country-knektene? Nei. Riktig. Vi rebelser hvilken artist er dette? Warren Sugar, nei. Det har ikke vært det. Artist? Ja. Artist, brev. Norsk ord. Postman! Yes, riktig! Det er tre låter med et kvinnenavn i seg. Ja. Og jeg får det. Nei, ja, nå fikk vi ikke en postman. Det er tre låter med et kvinnenavn i seg. Tre låter med et kvinnenavn i seg. Lady Delilah. Lady Manona. Herregud, det er vanskelig! Og dette her blir altså, dette her blir jevnt, dere. Dette blir jevnt. Vanskelig spørsmål. Det var det! Vi spørte det, men det var vanskelig til begge i dag. Ja. Vi har i hvert fall en vinner. Oi. Det regner med dere er spente. Ja. Ja. Det ble tett igjen på slutten her, men det er ingen tvil om at vinneren i kveld er Victoria! Oi, nei, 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 nei! Bra! Bra, Gente, det går bra. Hvordan kjennes det, Victoria? Fantastisk. Ja. Det er det verste du gjør, så jeg har måttet inn en gig som vi har tømst. Ja. Det er litt selvfølgelig. Jeg har kost deg med det, Gaute. Ja da, for vi gir selvfølgelig en klapp til Victoria, og så klapper vi også litt for deg, Gaute. Men det er ikke noe tvil om at det er du som må ut i vår fryktede gig-simulator. Oi, oi, oi. Det ble tap, Gaute Holmåsen. Sånn er det. Nå har vi valgt en låt til deg. Det er Kjærlighet er mer enn forelskelse. Din egen låt som du nå skal fremføre under litt annerledes konsertforhold. Du kan gå og gjøre deg klar. Du skal få med deg dette her. Hyggelig. Bare hyggelig. Og den her. Sette jeg pris på. Det sier du nå. Ja, takk, takk. Yes. For i dag, Gaute, har du sagt ja til å spille på Oslo Marathon. Men Norges største håp har blitt syk. Og du må redde landets ære, både musikalsk og fysisk. Så nå er det bare å varme lett opp. Lykke til, Gaute Holmåsen. Kom igjen, Gaute, dette klarer du. Det var så mye rart som frista, når du merket at det brista. Skru opp tempo litt, ja. Og du begynte å gå lei. Vi tar litt fortere nå, ta litt fortere etter, kom igjen! Vi holdt sammen hele tiden. Kom igjen! Og det var så lenge siden. Opp med tempo da! Det var spennende og nytt. Så ser jeg spridde da, full fart! Kom igjen! Og du var her, kom igjen! Så betatt om meg. Ja, det er faktisk spennende, Trondas. Da er jeg spennende for deg. Kom igjen! Og det skulle jeg med til mange gjeng. Derfor han vil ingenting fra seg. Det er en gutte. Kom igjen! Hold det på, hold det på! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjøp på, kjøp på! Nei, det er deg. Det er jævlig slitt. Og så står vi slutt. Gaute er slutt for i kveld. Nå får dere komme opp her og gi en stor applaus. Stråle levert. Sånn gikk det denne gangen. Gaute, jeg føler han har levert. Skal vi si han har levert? Nei, jeg synes det. Ja. En vinner! En vinner! Ja. Vi har to vinner i kveld. Victoria Gaute, gratulerer! Den du vet er slutt for i kveld. Men allerede om en uke så er vi tilbake med to nye gjester og splitter nye oppgaver. Takk for at du så på. Vi ses og runder av med Gaute som synger. Vær så god, Gaute.